Velkommen til Inside Israel her fra Internasjonale Kristne Ambassade Jerusalem. Mitt navn Ingunn Juliussen. I dag skal vi få høre vår forkynner Eva Olsvold Sundar, og det blir en kort rapport fra en av våre regionale konferanser. På slutten av fjoråret presenterte EU-kommisjonen et direktiv som går inn for særskilt merking av israelske produkter fra Øst-Jerusalem, Judea, Samaria og Golan. Dersom bedriftene som produserer disse varene må legge ned, vil 100 000 arabere rammes. In reality, the sensitive coexistence between Israelis and Palestinians is an island of the stability which is not dependent on politics. And therefore it has great significance for any future peace agreement. A fifth of the Palestinian workforce around Judea and Samaria is employed in Israeli factories and businesses, and over 20% of them are employed in Judea and Samaria. Around Judea and Samaria, there are 14 industrial areas with 800 factories and Israeli businesses which employ 22,000 Palestinians. According to the Palestinian Central Bureau of Statistics, these workers' wages are twice to 3 times the average wage amongst the Palestinian workers. They also enjoy other wage benefits. If you take into consideration the family social structure of the Palestinians, these workers provide a living for about 100,000 Palestinians. The labelling law is a real accurate threat, not only to the factories and businesses in Judea and Samaria, but mainly for tens of thousands of Palestinian workers and their families, and this threat is already taking place. In the Barkan industrial area, located beyond the 1967 Green Line, Jews and Palestinians have worked together for years in incredible coexistence. Shamir Salads, which has been operating in this location for 30 years, employs around 100 Palestinians. Now the factory owner is afraid that he will have to fire Palestinian workers because the export will decrease following the EU labelling decision. If I would have to reduce the manufacture quantity, or if it would become drastic in a way that I would have to relocate this factory, in the end the 100 Palestinian workers and 50 others around who made a living from our production here would be hurt and would be out of work. Just for example, there was here the bagel and bagel factory which belongs to Unilever. Unilever, exactly out of this reason, not willing to keep and having their factory in Barkan, relocated their factory to Tzfat, and they fired 100 workers, many of them knocked on our factory doors seeking for work. The Palestinian workers at Shamir Salads appreciate the condition today and are afraid of their future following these decrees. Shamir Salads delivers lots of its productions abroad. Once the work decreases, he will have to cut down in the number of workers. We would have nothing to do. We would be out of work. There would not be much work to do here, and many people would go home. I have been working here for 20 years. If I want to work here, where would I work? I have no other place to go to. SodaStream company, which was located until half a year ago in Mishor Adumim, beyond the Green Line, employed 600 Palestinian workers and contributed significantly to the Palestinian economy. We were the larger employer of Palestinians in the world, private employer. And eventually we moved the factory for business reasons. We're still trying to employ as many of them as we can. We currently have about 100. I'd love to employ more. But for those Palestinians, the job was life. Each one of them provided sustenance to 10 people. And how do we know that? Because we purchased for them health insurance for their families, so we know their dependents. And the health insurance was incredible. It included elective surgery and the physician to your home and even organ transplants. We treated these Palestinians as family with equal wages and benefits and rights and opportunities as our Israeli employees. For many years, SodaStream CEO Daniel Birnbaum was one of the main manufacturers who struggled against the products being labelled. Birnbaum claims that the EU decision will hurt only the Palestinians, who will be fired exactly like the SodaStream ones. The whole boycott movement, and now the extension of the boycott movement, which is the labeling law, it's the same, has not impacted our business at SodaStream whatsoever, to be clear. But it has impacted the livelihoods of hundreds of Palestinians who are now unemployed. And there will be more Palestinians unemployed as a consequence of this labeling law.
So it's really a foolish law. It serves nothing to help the Palestinians. The EU aim is to promote future peace between the Palestinians and Israelis, and the way leading there is to neutralize the intensity between the two people. The right approach would be to strengthen the connection between them rather than to separate them. All people should embrace the concept of coexistence. We should be optimistic. We should find opportunities to bridge the gaps and not punish either side, and not even deepen the hate and celebrate the hate. And that's what the labeling does. It celebrates and deepens and creates a rift. Not good. Rather than forcing Israelis and Palestinians to disintegrate through initiatives like the labeling law, practical steps should be undertaken to further more economic collaboration between Israelis and Palestinians. So I would encourage our friends in Europe who care, who want to make the world a better place and embrace the concept of tikkun olam, betterment of the world, to join us. Let's do this. Let's shed light on the darkness. Let's bring people together. I forbindelse med dette EU-direktivet arrangerte den kristne ambassaden nylig et symposium I EU-parlamentet. Her kommer ICEJ Report. One of our callings and core values as ICEJ is to speak up against the anti-Semitism all across the world. That's why we are today here in Brussels, Belgium, in the European Parliament building, hosting a symposium concerning the EU labeling guidelines against Israel. We've been here together with 13 nations, representatives from ICEJ branches, and this symposium has been hosted together with the European parliamentarians Hannu Takkula and Bas Belder. There's been a massive campaign against Israel for the last 15 years, very concerted, very deliberate campaign, the boycott, the sanction, the divestment campaign. The truth is that it's very heavily funded by hostile elements in the world, Arab countries that are anti-Israeli in its core. The way the European notice applies is every single Israeli product that is sold in Europe should have appropriate labeling so as to warn consumers away from products from disputed areas. It is unlawful. It is against international trade law, for example. יש עוד כ-200 סכסוכים בכל רחבי העולם. אז למה אירופה החליטה להחליש רק את ישראל? The countries will not be able to sell the products that are Israeli products from disputed areas unless there's some indication to consumers of where these products are from that the European Union likes. There's a few people who lose from this policy. Above all, the people most impacted are the Palestinian workers. Thousands of Palestinians will most likely lose their place of employment because these factories, these Israeli businesses cannot afford to exist anymore. Slowly, many people started to understand what's going on. Because people don't care, they just think, okay, it doesn't matter if there's some labels and so on, but they don't think about it deeper. What is the circumstance and what it really means for the Palestinians and Israelis. We should not forget that for Jewish peoples here in this continent, in the 30s, the beginning of the Holocaust was the isolating of the Jewish communities and kauf nicht bei Juden, don't buy Jewish products in the Jewish shops. I don't think they realize, or maybe they just don't care, that they're violating the law. At the same time, the European Union is advocating that we should lift sanctions from Iran. Iran, a nation that sponsors terrorism, that funds most of the terrorism in the Middle East. We should lift sanctions from them. We should apply sanctions on the only democracy in the Middle East, the only nation that is a true ally of Europe and the West in the Middle East, and that is Israel. It's insane. The question that people always ask is, what can they do?
And sometimes it's very intimidating. You look at a building like the European Parliament, it's huge, it's intimidating, there's a lot of power, and you feel that your voice is insignificant. And as Christians, we have to remember that our voice matters. Our voice matters above all before the throne of God. That He hears us, that we have access to the throne room of the King of Kings. So get involved, find your church, find a prayer group, find a way to engage in prayer for Israel. Israel has never needed your prayers more than it does today. Your voice also matters in the halls of power, that every politician is elected, and they're elected by voters. And if voters write to them or call them or show an interest in what they're doing, they will listen. It's very valuable. It's more than valuable. It's priceless to have big communities, powerful communities like your organizations and other countries as well that can stand out, and we can show that our interests align together and form kind of a united front, because that speaks volumes. We just want to say thank you to our supporters and friends for enabling us in our fight against the anti-Semitism. This is precious. Thank you so much for your generous donations, for your prayers, and please continue standing with us. Eva Olsvold Sundar reiser som vår forkynner i mange ulike sammenhenger. Her Eva fra Israel. Velkommen til en ny kort undervisning om profetordet her fra Jerusalem. I dag så skal vi se nærmere på et bilde som brukes flere ganger i Bibelen, nemlig morgenstjernen. Og det knyttet til det profetiske ord. Du finner det i 2. Peters brev, og du finner det flere ganger i Johannes åpenbaring. Faktisk det siste Jesus sa, eller det siste vi har i Bibelen fra hans munn, det finner du i det 22. kapittel i Johannes åpenbaring. Og der sier Jesus, «Jeg Davids rotskudd og ett, den klare morgenstjerne». Vakkert. Han knytter seg til med en gang til folket og til ætten og til kong David. Når han sier at han rotskudd og ett, så sier han egentlig, hvis du leser i den greske originalteksten, så står det at han både roten av David og han ætten. Han det skuddet som kom fra roten. Altså han var opphavet til David, men var også den som kom som et skudd ut ifra Davids ett, nemlig igjennom løftet at Messias skulle fødes igjennom Davids ett av Judas stamme. Ok, nok om det. Nå vil jeg gå til det bildet morgenstjernen. Hvorfor sier Jesus dette? Jeg den klare morgenstjernen. Du finner det i 2. Peters brev, tror jeg at vi egentlig finner løsningen på det. For Peter han bruker det han også, og han sier det i forbindelse med nettopp profetordet. Og det står i det 1. kapittelet i 2. Peters brev. Og han sier da at noe om at dess fastere har vi det profetiske ord, helt på slutten av kapittelet. Fastere enn hva da? Jo, enn om røster talte fra himmelen, har vi det profetiske ord. Og så sier han at det et lys som skinner på et mørkt sted. Og vi leser videre. Et lys som skinner på et mørkt sted inntil dagen lyser frem, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Veldig ofte så leser vi sånne ting, og vi synes det vakkert og det høres bra ut, men vi skjønner egentlig ikke hva vi leser. Vi forstår det ikke helt. Hvorfor sier han dette at morgenstjernen går opp i våre hjerter? Det han bruker et bilde som i naturen, som du kan se flere ganger i året. Så kan du feste blikket på himmelen før soloppgang, og så kan du finne morgenstjernen. Det nemlig planeten Venus. Vi vet det at Venus har vært kalt for morgenstjerne og aftenstjerne i tusener av år. Peter bruker dette bildet om profetordet, og han sier det at inntil morgenstjernen går opp i deres hjerter. Hva mener han med det? Jo, nemlig, hvis du nå til høsten for eksempel, så kommer Venus igjen til å stå som morgenstjerne i øst. Så fra september av, hvis du står opp litt før soloppgang, når det fremdeles mørkt, og det klart ute, og så ser du Venus stå og stråle på himmelen i øst. Og da kan du se den stå der før solen kommer opp. For det nettopp det som med denne planeten, at den så nær solen. Den følger solen hele tiden, sett ifra jorden. Slik at når du ser den står der i øst, så vet du at da solen på vei opp. Og da kan du følge Venus helt til soloppgang. Og når solen oppe, da forsvinner Venus. Da kan du ikke se den lenger.
Peter, han bruker dette bildet for å si noe om Guds rikes komme. At profetordet skal stå og lyse der i mørket for oss inntil dagen kommer, inntil Guds rike kommer. Så har vi nemlig dette bildet på himmelen selv som vi kan følge med på. Så hvis noen skulle si til deg at profetordet, det gjelder jo ikke lenger nå, det var jo oppfylt med Jesu første komme, så kan du bare peke opp på østhimmelen og vise planeten Venus står der og skinner, og der skal den stå, sier Bibelen. Der står den for å minne oss om at profetordet, det gjelder til Guds rike kommer. Nemlig dette bildet som Peter bruker om at til solen kommer opp, ikke sant? Til dagen kommer. Og da sier han morgenstjernen går opp i ditt hjerte. Det betyr egentlig at da er det profetiske ord fullendt. Da er alt profetene hadde sett, da har alt sammen skjedd. Jeg ville bare dele dette med deg i dag. Håper du fikk utbytte av det. Så Gud velsigne deg, og vel møtt til en ny undervisning her fra Jerusalem. Nå skal du få høre vår leder Dag Øyvind Juliussen. Dette er Directors Corner. I nesten alle generasjoner har jødene blitt forfulgt og forhatt. Enten det har vært en ond farao, en Amalek, en Haman eller en Goliat, eller en Hitler, eller en Yasser Arafat. Dette jødehatet har gitt seg uttrykk i ulike religioner, i ulike samfunn og i ulike nasjoner. Men felles for dette jødehatet er våpenet som har blitt brukt, nemlig løgn. Man har løyet om jødene, og så har man forfulgt dem. Under middelalderen så sa de kristne at jødene kidnapper våre spedbarn, og de bruker blodet deres. Det samme har muslimene sagt. Det vi skal være klar over at dette våpenet løgn, det brukte også nazistene flittig. Nazistene begynte ikke med gasskamre i kampen mot det jødiske folket. Men det startet opp med et propagandaapparat som spydde ut løgner som gift imot det jødiske folket i det tyske samfunnet. Denne dynamikken som gjentar seg i historien at man lyver om jødene, og så forfølger man dem, den ser vi også i våre dager. Fordi jødehatet fikk et nytt ben å gå på når staten Israel ble opprettet 14. mai 1948. Det er ikke politisk korrekt i Vest-Europa i dag å tale mot jødene, men det er politisk korrekt å kritisere Israel. Og ikke bare kritiserer man Israel, men man demoniserer dette folket og denne nasjonen. La meg gi deg et konkret eksempel på dette. Et av organene i FN er FNs menneskerettighetsråd. Fra 2006 til 2015 vedtok dette rådet 55 fordømmelser av de ulike nasjonene i verden. 55 fordømmelser til sammen. Men Israel alene ble fordømt 61 ganger. Altså 61 fordømmelser mot Israel og 55 resolusjoner som fordømmer resten av verden. Det illustrerer i et nøtteskall hvordan Israel i dag blir behandlet i det internasjonale samfunnet, og selv i FNs egne rekker. Og da er spørsmålet, hva gjør vi som menighet og som kristne i denne tiden? Tar vi del i disse fordømmelsene? Eller vender vi oss bort og tenker at vi kan være nøytrale? Selv om Jesus sier at enten samler du, eller så sprer du. Enten så er du med, eller så er du mot, sier Jesus. Ja, hva gjør vi som kristne i denne tiden? Jeg tror Gud kaller oss til å stå opp for dette folket. Og bringe trøst og omsorg til dette landet. I en tid hvor de fordømmes fra store deler av det internasjonale samfunnet. Og de lyves om i mediene rundt omkring i verden. Ikke minst her i Norge. Og da er det på tide at vi som menighet, vi som kristne gjør som det står i profeten Jesaja, kapittel 62, vers 1. For Sions skyld vil jeg ikke tie, og for Jerusalems skyld
vil jeg ikke være stille. La oss stå opp som kristne i det norske samfunnet i dag og bringe sannhet til torgs. Arrestere løgnene, arrestere mytene som verserer i samfunnet vårt når det gjelder nasjonen Israel. Midt i denne kampen står internasjonale kristne ambassade i Jerusalem for å være med å løfte fram sannhet i det offentlige rom i mange ulike nasjoner verden over. Gud velsigner deg når du ikke bare sitter og ser på, men du står oppe og taler til velsignelse og vern for dette folket. Siste helg i juni arrangerer vi vår årlige sommerkonferanse i Kristiansand. Dette er et arrangement for hele familien, med forkynnelse, lovsang og fellesskap. Sett av datoene 23. til 26. juni, og bli med oss disse dagene. Hver høst arrangerer vi regional konferanse i Bodø. Her får du noen glimt fra dette arrangementet. I ICEJs norske avdeling avholder vi jevnlige konferanser i samarbeid med lokale menigheter. I fjor høst arrangerte vi vår årlige konferanse i Bodø. Ja, det har vært en stor glede å stå sammen med 9 menigheter og andre organisasjoner i denne konferansen, og det har vært et herlig gudsnærvær. Og fantastisk å oppleve den enheten som er blant pastorer og ledere her oppe, om å stå sammen og velsigne det jødiske folket og være med og gjøre en forskjell. Så jeg er veldig takknemlig. Bibelen sier at troen kommer av forkynnelsen. Dette gjelder også forståelsen av Israel blant kristne. Like nødvendig som at Gud sa, det blir lys, og det ble lys. Like nødvendig er det at hvis Gud sa, jeg samler dem fra alle folkene og leder dem hjem til sitt land, er det Gud som har sagt det, så skjer det. Det er derfor viktig å bringe solid undervisning fra Guds ord ut til menighetene. Dette er noe vi fokuserer på i våre konferanser, og mange setter pris på vårt fokus. Jeg er glad i Israel og støtter det israelske folk og jødene, fordi Jesus er en av de som har gitt meg frelsen. Og det er jeg glad for at også den internasjonale kristne ambassaden er med og støtter. Velkommen til å bli med oss i arbeidet med å velsigne Israel og det jødiske folk. Du kan sende en tekstmelding med ICEJ til 2030. Så blir du registrert. For 300 kroner i året vil du motta vår avis. Da er vi kommet til veis ende i dagens program. Takk for følget, og vi ønsker deg alt godt og Guds rike velsignelse. No shadow remains for shame to hide. Redemption followed Odyssey. Perfection bore our vanity with a grace so glorious. Immortal grace in us, with mercy on the crown of thorns. His love gave way to liberty and freedom for humanity, with a grace so glorious. And the glory of the Savior's love, surrounding us, surrender to